Jeg finner frem mobilen min for å vise Diseth noen klipp fra intervjuet med Jørgen Lorentzen. Til tross for litt tekniske problemer, så får Diseth med seg kjønnsforskerens skepsis. Jeg må holde den litt opp til øret, for det er ganske dårlig lyd. Ja, veldig. Når man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner er ulike, hva tenker du da? Da tenker jeg at det er gammeldags forskning. Mesteparten av den type forskning er også tilbakevist i senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger, om at hjernen er skrudd sammen på forskjellige måter. Ja, han sier at det er gammeldags. Du driver litt med gammeldags forskning. Ja, jeg hører han sier det, og det vil jeg sterkt tilbakevise, for jeg sitter da med en haug med studier og publikasjoner av helt ny dato fra inneværende år til og med, og fra 2008, 2007, 2006, som har et helt annet og klart budskap. Så det er ikke gammeldags forskning, det er forskning som er helt i forskningsfronten i dag. Ok, her står ord mot ord. Og det Diseth har vist meg er jo heller ikke noe bevis. Men går det an å finne noen kjønnsforskjeller enda tidligere? Simon Baron-Cohen er britisk professor i psykiatri, og han har gjort noen banebrytende eksperimenter på nyfødte barn. Og for å snakke med ham må jeg dra dit mor og far ikke hadde råd til å sende meg for å studere, til Cambridge og det legendariske og ærverdige Trinity College. Trinity College ble grunnlagt i 1546 og har i alt vunnet 32 Nobelpriser. Det har også huset folk som Isaac Newton og Ludwig Wittgenstein. Dette er britisk forskning på sitt ypperste. Excuse me, is this Trinity College? Yes. Yes. Here we are. Det går inn inngang til småfolket. Oi, oi, oi. Det er fint her, men jeg synes det er finere på Blindern. Simon Baron-Cohen, han er ekspert på autisme. Men i den forbindelse så er han også kommet over noen viktige forskjeller på gutter og jenter fra fødselen av. Det som er litt ekstra gøy for meg med professor Simon Baron-Cohen, er at han er fetteren til Sasha Baron-Cohen, som spiller Borat og Ali G. Og Bruno. I'm Bruno. Det er en meget talentfull familie, både god innenfor komedie og vitenskap. Hello. Hi. Nice to meet you. Hi, Simon Baron-Cohen. Harold. Hi. Okay. Good. Yeah, for sure. Sorry to keep you waiting. No problem. Right. Jeg oppdager fort at Simon Baron-Cohen ikke har lært så mye om TV av fetteren sin. And do I look at you? Is that right? Yeah. I ignore the camera. Yeah. Sure. Unless you want to be the host of the show. It's tempting, huh? Take over the whole thing. I've got it. Okay. Jeg ber Baron-Cohen fortelle meg om eksperimentet han gjorde på nyfødte barn. We looked at babies who were 1 day old. And again, we presented them either with a mechanical object or a face to look at, and filmed how long does the baby look at each of these two objects. And we find that more boys look longer at the mechanical object, and more girls look longer at the face, even on the first day of life. So this is before toys have been introduced or various cultural biases or prejudices have been introduced. Baron-Cohens funn tyder på at disse interesseforskjellene må ha oppstått før barna ble født, i fosterlivet. What we know is that boys and girls are producing different amounts of hormones, but particularly testosterone, that boys are producing twice as much testosterone as girls. And this hormone, testosterone, influences the way the brain develops. Men hvordan vet han at det er testosteronnivået i fosterlivet som lager disse interesseforskjellene? We've measured the testosterone when the baby is in the womb, and we've waited till the child is born, and we've looked at their behavior. And what we found was that the higher the child's testosterone prenatally, the slower they are to develop language when they're a small child, and the less eye contact they make, again, at the age of 1 or 2 years old. So the more testosterone is associated with slower language development and slower social development. Så mange kjønnsforskjeller kan egentlig komme av ulikt testosteronnivå.
Men hva skjer hvis et jentefoster får unormalt mye testosteron? It's a genetic condition where you produce too much testosterone. And girls with this condition show a very masculine pattern of toy preferences. Testosteronnivået i fosterlivet ser ut til å gi ulike evner og interesser tidlig i livet, men det en varig effekt? We followed these children, they're now about 8 years old, and so we're interested to see how they're turning out. And what we find is that as they get older, the children who had higher testosterone have more difficulties with empathy, with recognizing other people's emotions, or taking somebody else's perspective. But they also have a much stronger interest in systems, in understanding how things work. So even if you ignore what sex somebody is and just look at their hormone levels, you can predict their pattern of interests. Hormonforskjeller ser ut til å skape mange av de forskjellene vi ser mellom gutter og jenter. Og disse hormonforskjellene styrt av ulike gener på X- og Y-kromosomet. Men hva kommer disse genetiske forskjellene av? Hvor kommer disse ulike genene fra? For å finne svaret på det må vi tilbake i tid, bakover i menneskehetens historie. NRK har ikke råd til å sende meg tilbake i tid, men de har råd til å sende meg til professor Anne Campbell. Hun holder til i Durham i Nord-England, og hun kan si noe om hvorfor vi i dag sitter med de genene vi gjør. Anne Campbell evolusjonspsykolog og forsker på hvordan ikke bare vår kropp, men også vår psykologi preget av hundretusenvis av år med evolusjon. Hello. How'd you do? Hi, Harold. I'm Harold, yeah. I've been eating garlic, so if I get too close, just slap me in the face. Scream. Yeah, scream. Som den forskeren hun har hun gjort sin research og funnet ut hva jeg egentlig jobber med. So is it hard not to be funny? No. Do you just go into a different frame of mind and just Yeah, say, absolutely. I'm in my nun? I mean, are there any comedians that are funny all the time? I hope not. No. Anne Campbell forstår mennesket ut fra Darwins teori om at våre egenskaper et resultat av en lang utsilingsprosess. The key to all this is how many descendants you leave behind you. And any traits that increase the number of descendants you leave behind you will tend to stay in the gene pool. And so that's what's selecting in particular traits, both in males and in females. Så hvorfor har evolusjonen gjort kvinner og menn forskjellige? If women are generally the ones that give birth, that lactate, that raise children, it would be very surprising if there wasn't some kind of psychological orchestration that helped women achieve those tasks and made those kinds of tasks particularly pleasurable to women. So things like empathy in women, things like avoiding dangerous confrontations where you may be hurt or injured, things like avoiding social exclusion, being pushed out of the group, all of those are good things. All of those mean that you are more likely to survive and to reproduce and to leave children who themselves also reproduce. Og ifølge Campbell det sannsynligvis også derfor dagens kvinner mer orientert mot andre mennesker enn det menn We know from many psychology studies, one of the biggest sex differences is that if you put people under stress, for example, if you say to them, in about half an hour, we're going to be giving you some quite painful electric shocks, and we're getting all the equipment ready, so you'll have to wait. Would you like to wait by yourself, or would you like to wait with someone else? Women will choose to be with other people. Men typically under stress choose to be alone. They don't want to be with others. Menn og kvinner i 2010 fortsatt preget av gener som ble utviklet for hundretusenvis av år siden. That's why women have entered nursing, medicine, social work, teaching. All these kind of areas are areas of cooperative exchange where women seem to feel most at home, most comfortable. I mean, of course, there are big overlaps between the sexes, huge overlaps. There are women that are extremely gifted at engineering, physics, chemistry, and so on. But in a sense, that's less typical, I would say, of female interests than it is of male interests. Jeg tenker at evolusjonen sikkert viktig, men kan ikke dagens kjønnsforskjeller likevel best forklares med at vi behandler gutter og jenter forskjellig fra dag 1?
Now, we know that sex differences in some areas are really quite large. So I just find it hard to believe that a very, very subtle difference in the tone of voice you use or how long you make eye contact or something like that could really have such a profound effect on the interests and activities and preferences that children show. Det på tide å oppsummere litt. Kan vanlige folk likevel ha rett I at det noen medfødte biologiske grunner til at gutter og jenter har forskjellige interesser? Jeg synes det en del ting som peker I den retning. Men hvis det sånn at kjønnsforskjellene ligger I genene og I hormonene, hvorfor det da sånn at jenter I mindre likestilte land har mer lyst til å lære om tekniske ting enn jenter I Norge? It's an interesting thing, but the more you free people in society, the more you open opportunities for people to do anything they want, the more likely it is that any kind of genetic predisposition they have will be able to express itself. In the gender egalitarian countries like Norway, you really are free to follow your inclinations. You know, in a poor country, you're probably worried just about getting a job. You just want a job. And if it's computers that are going to get you that job in India, for example, you'll go for it, even if you're a woman. But, you know, in gender egalitarian countries, North America and Europe, I think people feel freer just to pursue what they're truly interested in. And my point is, men and women are interested in somewhat different things. Kanskje dette løsningen på likestillingsparadokset? I et fritt og likestilt samfunn vil menn og kvinner bli ulike fordi de får anledning til å dyrke sine særegne interesser. Før jeg drar hjem igjen til Norge, lurer jeg på hvordan Ann Campbell vil reagere på kjønnsforsker Jørgen Lorentzens teorier. Så forskjellen mellom gutter og jenter egentlig bare kjønnsorganet? Altså, alt som ikke har med det reproduktive systemet å gjøre, for å si det sånn da. Det er ikke bare den der nede. Hva da? Alt utenom det, nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og en del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, ingen forskjell. Følelser, Emosjonalitet, ja. Følelser, interesser, intelligens, altså kapasitet. Likt. Ja, I utgangspunktet likt, ja. Amazing. Amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. I guess the question I would pose is, where do bodily differences come from? Where do the differences between men and women's reproductive systems come from? Evolution, I'm sure, would be the answer that most social scientists would give. And what orchestrates those bodily differences? What is responsible for the production of hormones and peptides that keep everything going? The human brain, mostly, yes, through feedback systems. It seems to me quite extraordinary that you could imagine that evolution has operated on the reproductive systems and has had absolutely no effect at all on our brain, the single most expensive organ that we have in the body. Thank you very much. This was very, very, very interesting. Maybe we're going to show some of these clips to Norwegian researchers. And get them to react. Yeah, yes, exactly. Yes, in an endless... an endless cycle of reflection. Oh, they'll go mad. Some of the things I'll be wow, they'll go absolutely crazy. Det de engelske forskerne sier jo åpenbart veldig på kollisjonskurs med det de norske kjønnsforskerne påstår. Så nå gleder jeg meg veldig til å dra tilbake til Norge igjen og høre med de norske kjønnsforskerne hva de mener om disse funnene. Først møter jeg forskningsleder på Arbeidsforskningsinstituttet, Katrine Egeland, og viser henne Simon Barrons forskning på nyfødte. Og jeg forteller henne om Trond Disets studier som viser at gutter og jenter foretrekker forskjellige leker allerede ved 9 måneders alder. Hva tenker hun om Disets funn? Jeg tenker at når han observerer dette her, så ser han det han litt ute etter det. Han ute etter at det kjønnsforskjeller og at de medfødt. Ok, så han finner det han leter etter på en måte? Ja, det tror jeg han gjør. Jeg synes det interessant å se hvor mye energi man kan bruke på å prøve å forklare. For eksempel sånn som kjønnsforskjeller biologisk. Men jeg føler at disse sier jo det et element av biologi her, og selvfølgelig samfunnskultur, mens du bare på samfunnskultur. Ja,
Og når du ser den forskningen på 1 dag gamle babyer, om det forandrer deg ditt syn på at lik behandling av gutter og jenter ville føre til at de får like interesser? Nei, det endrer ikke på det, nei. Hva på en måte det vitenskapelige grunnlaget ditt for å si at biologi ikke spiller noen rolle når det gjelder menn og kvinners ulike yrkesvalg? Mitt vitenskapelige grunnlag? Jeg har nok et ganske, det du ville kalle, et veldig teoretisk utgangspunkt. Altså, biologi får liksom ikke plass der for meg. Altså, ja. Og jeg synes nettopp også at samfunnsforskning da skal utfordre tenkning som baserer seg på at forskjeller mellom mennesker er biologiske da. Det samfunnsforskningens oppgave å utfordre biologisk tenkning, bør ikke forskning heller prøve å finne ut hvorfor ting som de er? Det ikke en fare for at Egeland bare ser det hun ute etter, hvis hun på forhånd har bestemt seg for at biologien ikke har noen betydning? Hva med forsker på Senter for tverrfaglig kjønnsforskning, Jørgen Lorentzen? Synes han dette noe interessant? Amazing? Absolutely amazing. I'm astonished that someone could say that. Det som jeg synes fascinerende med denne vitenskapen, det jo hvorfor de så opptatt av å prøve å finne det biologiske opphavet til kjønn. Altså hvorfor de så frenetisk opptatt av kjønnsforskjellene? Men når du sier at det ikke noen medfødte forskjeller mellom jenter og gutter som forklarer deres ulike interesser, hva baserer du det på? Altså jeg må jo forholde meg til vitenskapen, ikke sant? Jeg skal prøve å si noe om hvordan ting og hva som henger sammen her. Og så langt så har ikke vitenskapen klart å vise at det en genetisk opphav til kjønnsforskjeller, utover det som har med det reproduktive systemet. Nei, for du anerkjenner jo ikke at de undersøkelsene på en måte viser det på... Og det på en måte greit, men... Fordi de har en missing link. De har en missing link. Ja, men hvordan vet du at det ikke noen medfødte? Det det jeg ikke forstår. Nei, men jeg sier at i det øyeblikket de klarer å vite... Ja, men du har jo sagt at det ikke noen viktige medfødte forskjeller når det gjelder følelser, interesser, sånne ting. Hvordan vet du at det ikke noen... Nei, la oss si det sånn at min hypotese at det ikke noen forskjeller. Vitenskapen har ikke bevist at det noen forskjeller, ikke sant? Og da må jeg jobbe ut fra det kunnskapsnivået. Altså, men du antar at det ikke noen forskjeller inntil det motsatte bevist, på en måte? For eksempel, ja. Ja, men det interessant. Og dette ikke noen gode, peker ikke i den retning? Dette svak, vil jeg kalle svak forskning, ja. Jeg vil det. Ja, alt det de andre gjør svak forskning? Jeg spør meg, hadde Lorentzen syntes dette var like svakt hvis det passet bedre med hans teorier? Lorentzen sier at de andre forskerne frenetisk opptatt av å finne biologiske årsaker til kjønnsforskjeller, men jeg oppfattet ikke dem som så veldig frenetiske. De mente jo ikke at alt handlet om biologi. Tvert imot, det var de norske kjønnsforskerne som mente at ingenting handlet om biologi. Hvorfor de så skråsikre? Og det så farlig om det noe biologisk her? Men viktigst, kan man som forsker virkelig forstå verden hvis man ikke tar alle muligheter i betraktning? It's a very moderate proposal to say it's a mixture of biology and culture. I'm not saying it's all biology. I'm simply saying don't forget about biology.